Nå er vi i Trysilparken for å ha det litt gøy med både bil og snowboardkjørere. Så rett og slett for å lage ordentlig show. I dag skal vi gjennomføre et enormt hopp med bil, som vi har brukt mange dager på å konstruere og lage. Og vi har rett og slett bygd en rampe og med et gap på ca. 20 meter og en landing som strekker seg over 40 meter, så vi kan hoppe omtrent 65 meter dersom alt går perfekt. Det er litt galskap. Det er veldig galskap, og jeg har egentlig ikke hatt tid til å tenke så mye over det. Jeg er inspirert av å kjøre bil og gjøre gærne ting med bil, egentlig. Så det er det som er hovedmotivasjonen min, og jeg er ute etter adrenalinkick, og det får jeg til vanlig i jobben min, men det her er noe helt utenom det vanlige. Det funket veldig bra. Vi har ikke fått trene noe på det, så vi begynte her i showet og hadde et alt for kort første hopp, og det er ikke så gøy når du har et gap på 20 meter, men vi klarte å karre oss over kanten, og etter det så har det gått lengre og lengre, og vi endte på i overkant av 50 meter, så det er et fint hopp. Det har gått kjempestort! Publikum. Det er utrolig bra og utrolig gøy at så mye folk kom hit. Det er jo et åpent arrangement, og vi ønsker jo så mye folk som mulig. Og kunne få så mye som vi hadde her i dag, det gir et stort kick. Det er det ingen tvil om. Så vi ser deg neste år og kanskje i bakken? Dere ser meg helt klart neste år.